velkommen til min kanal. Endelig så jeg tilbake igjen. Og jeg håper jeg tilbake for fullt. Men jeg har dessverre hatt veldig store tekniske problemer. Jeg har vært på ferie 2 uker. Det var det å starte med det. For på ferie. Kom hjem, og den PC-en som jeg hadde, den gikk i svart. Så den fikk jeg ikke til å bruke noe mer i det hele tatt. Så jeg måtte skaffe en ny PC. Så jeg ordnet meg en arve en annen en PC til en kjenning av meg. Og ja, her sitter jeg nå. Jeg har testet og prøvd og testet og prøvd. Fordi at recordinga, de innstillingene jeg har hatt, har ikke fungert på den nye PC-en som jeg har skaffet meg nå. Men nå prøver jeg, og jeg håper at det blir greit. Og jeg er så glad for å være tilbake igjen. Jeg har vært bort alt for lenge. Og jeg beklager så mye til alle dere som har følt meg, og som har da begynt å følge meg, at ikke jeg har lagt ut en video på så lenge. Men nå er jeg tilbake hos Peter og Rebecca. Ja. Stakkars. Vi må ta hånd om henne. Jeg tror hun trenger å bytte bleie, eller trenger å få seg et bad. Det tror jeg vi skal gjøre. Vi gir henne et skumbad. Det er lille Camilla. Og det er nye tilskuddet i familien. Hun ble småbarn i forrige episode, som jeg la ut før jeg dro på ferie. Og her er vi da Rebecca. For dere som er nye på kanalen min, så er det en serie som jeg har holdt på med lengst på kanalen. Og en familie som jeg har vært veldig glad i, og som jeg har savnet veldig. Jeg har savnet altså hele spillet egentlig. Jeg har ikke spilt noe av Sims i det hele tatt siden jeg kom inn fra ferie. Bortsett fra de gangene jeg har testkjørt programmet og prøvd å få det på recording. Ellers så har jeg ikke spilt noe i det hele tatt. Her har vi Isabel, og det er da et av da, eller tvillingesøsknene. Hun er tvillingssøster til Noah, som da har flyttet for seg selv. Det er de første barna til Peter og Rebecca. Så Peter, han kom nettopp hjem fra jobb. Her er han. Og han jobber jo da som kokk, eller hva er jeg egentlig? Assisterende kjøkkensjef, faktisk. Han har kommet ganske langt i karrieren. For han til å gå på toalett og sånt, og så trenger han å bare gå og legge seg egentlig. Det kan han gjøre. Og så ser vi om Camilla har det greit nå. Nå er hun egentlig bare sopig nå. Så det kan hun mor ta seg av før hun går og legger seg. Klokka er 3 på natta, ja. Så ja. Det ble litt sent det her. Men det er veldig artig å være tilbake igjen da. Til dere ser det, og være tilbake i spillet. Nå er det noe veldig stort som skjer i The Sims 4. Veldig snart. 11 dager for å være presis fra den dagen jeg rekorder. 22. juni så kommer det en ny utvidelsespakke til The Sims 4. Og det er The Sims 4 de 4 årstider. Det er kjempestort. Og jeg tror det er veldig, veldig mange som har savnet det fra tidligere Sims-spill. Da vi har hatt årstida. Og nå blir det jo ekstra spennende å se den store forandringen og den forbedringen som vi får på den pakken her. Gleder meg stort å prøve det ut. Ja, det gikk Peter og la seg. Og så er det jo dyrene våre i denne familien her. Det er jo Mira. Hun ble voksen hund i forrige episode. Og vi har stakkars Rosie, sier jeg. Hun har jo mistet sin følgesvenn, kjære Samuel, som gikk ifra oss da. Men Rosie, hun er jo da gammel dame, så vi får se hvor lang tid det tar for hun forsvinner fra oss. Og så har vi Gloria, som da er en litt sånn uskikkelig katt akkurat nå. Vi får henne til å i rette sett for kloring. Men noe mer i rette sett. I rette sett for å drikke fra dam. Ja, vi kan gjøre det også. Men Gloria er da
ungen da til Samuel og Gloria. Veldig spesiell blandingsrase. Yes, her har vi Camilla, vet du, i full vigør. Oho, Gloria har lært seg ikke drikke fra vanndammer. For se hvor lenge det varer. Veldig søt da. Og Mira kommer der og er redd. Synes det var litt skummelt, kanskje? Oh. Såpass, ja. Ok, da kaster vi den. Går det an å... På oppdragelse? Nei. Kan si fra at det der ikke er lov. Men vart hun Camilla mett nå, egentlig? Det vart hun. Og så trenger hun å gå på potte, så nå kan vi egentlig gjøre det med en gang. For lært hun til det. Hvor satt vi? Der satt jeg potta, vet du. Får hun mor og Rebecca til å gjøre det. Men i denne episoden her, så tenker jeg faktisk jeg har en plan for Isabel. Isabel skal snart flytte ut. Og jeg tenker at hvor kult hadde det ikke vært om hun hadde flyttet i lammet en jentegjeng. Altså fra skolen da. Tenåringsjenta, og eventuelt to stykk da, at de er tre. Og flytte inn en leilighet i lag. Det hadde vært litt kult. Så jeg tenker faktisk å lage den gjengen, eller de to tenåringsjentene som hun, Isabel, kan flytte i lammet. Håper at dere synes det er en kul idé. Dere kan gjerne gi meg en kommentar i kommentarfeltet hva dere synes. Og så vil jeg gjerne høre hva dere synes om at jeg er tilbake igjen. Det er jo veldig artig å få høre. Og for dere nye på kanalen min, jeg ser jo det at jeg har fått veldig mange flere følgere. Og da er jeg veldig interessert i å få høre fra dere nye også, hva dere synes om serien her. Og om dere har noen ideer til fortsettelsen i serien. For nå er jeg veldig åpen for forandring, og ja, jeg vil i hvert fall fortsette med serien her. Om jeg skal starte en ny serie, kanskje. At jeg har startet opp en ny nå. Det går an. Og om dere har noen forslag, så bare kom med det. Da tenker jeg at jeg bare går rett til simskaperen og ordner to veninner til Isabel. Så da gjør vi det. Da var jeg inne i simskaperen og skal lage to veninner til Isabel, som hun skal bo i lammet, i en leilighet i byen, tenkte jeg. Noah bor i byen, så kanskje Isabel også kunne flytte til byen. Jeg har valgt tenåring, for det skal være tenåringer. Disse to jentene jeg skal lage. Og her har vi et utgangspunkt, tenker jeg. Og jeg kan starte med hårfargene, så jeg vet ikke helt om hun skal ha rødt hår. Kanskje litt den fargen. Dette her kan være... Tenker jeg å ha en som er veldig sånn, litt sånn nerd, kanskje. Altså veldig sånn skoleflink, og leser mye bøker og sånne ting. Veldig interessert i kunnskap og sånn. Det kan hun her være. Jeg kan finne en litt annen hårfrisyre til, kanskje. Og så kan vi ha en da, som er litt sånn partyjente. Det hadde vært litt artig å ha litt av hvert. Isabel kan liksom være en sånn mellomting. Være litt sånn, hun er jo litt sånn skoleflink og sånt. Men denne hårfrisyren her til hun her, det passer bra. Jeg vil egentlig at hun skal ha en litt annen øyefarge. Kanskje hun kan ha blå eller grå. Blå eller grå. Jeg tror vi tar og går for den blå. Og så ser vi litt på veldig sånn tynne øyebryn. Kanskje ha litt mer øyebryn. Noe sånt, kanskje. Ja, tenker det. Og så kan hun ha briller. Gjøre det litt sånn ekstra sånn... At hun ser veldig sånn sofistikert ut.
de her kanskje. I svart, eller skal vi gå for noe som farge? Grønn. Nei. De her var veldig store igjen da. Svart. Nei, det passer ikke helt. Jeg tror vi går for noe sånn smale. De svarte her kanskje. Skal egentlig ha de blå, men... Nei, det blir svart. Smykke og sånt, ja, vi får se på det etterpå. Men først og fremst sminke. Jeg tror hun skal ikke ha så mye særlig med sminke. Hun kan ha litt sånn eyeliner. Litte grann. Og ikke nede da. Bare litt oppe sånn. Det tenker jeg kan være fint. Nå jeg ble ikke helt fortrolig med de brillene der. Vi må se om vi finner noe annet her. Hva må de gi da? Den kanskje? Den var litt tøft. Ok. Så går vi for litt klær til hun. Da må vi ha noe litt sånn avslappende. Det kan være litt sånn bohemstil. Veldig sånn, ja, veldig avslappende stil. Gå for den der. Det var egentlig litt sånn, så veldig sånn avslappende ut. Men om vi skal ha blå da, så matcher den hårklippa hennes. Det gjør vi. Og så kan hun ha litt sånn slack i buksa. Slack i... pysjbuks. Nei, ikke pysj. Hva med den der da? Den hadde jo gått an. Kanskje litt mørkere. Altså... Ja, noe sånt. Jeg tenkte egentlig en litt mørkere short, sa jeg, men... Da blir det liksom krasj med fargene her. Jeg vil ikke ha plutselig ha grønt oppå alt det der. Den... muligens. Ja, går for den. Og de skoene, de passer jo egentlig litt bra. Men... nei. Det gjorde liksom ikke det, Lall. Kanskje hun skulle hatt noe sånt. Det var litt sånn ungdommelig. Sånne type sko. Eller de. Ja, der. Bare sånn enkelt og greit. Tjopp, tjopp, tjopp. Og så formelt og sånt. Jeg kan egentlig ta og fikse det etterpå. Altså, jeg fikse det litt sånn off-cam. Trenger ikke å legge så veldig mye i det. Nei, jeg kan bare smekke på noe. Hva var det her for noe? Oi, hun er virkelig... Hun er sånn veldig stor forandring da. Når hun pyntet seg, så har hun skikkelig... Da pyntet hun seg skikkelig. Jeg synes egentlig denne kjolen var veldig fin. Det synes jeg. Kanskje hun skulle hatt en annen farge? Muligens. At hun skulle hatt den der. Men da skulle hun i hvert fall ha en annen hårfrisyre. Når hun først pyntet seg, da, så skal hun se litt fin ut på håret. Da. Den vet du. Der har vi den. Da går vi for noen andre sko. Hun kan egentlig gå med litt flate sko. Det var kvit, ja. Å, det krasjet litt med dem, vet du. Der har vi. Og der, da trenger hun ikke å ha den øyeskyggen der. Kunne heller hatt den der. Og så et smykke. Slenger vi på det. Vi må finne et sånt passe til den. Dem der, kanskje? Ja. Eller det. Det var fint. Treningstøy. Ja, må ha hatt noe et greit utgangspunkt her, kanskje. Bortsett at hun skulle hatt en singlet i sangen. Sånn. Også veldig... Også bare veldig tynn ut i den singleten der. Men... Den der, kanskje. Oi, det var veldig knæsjt. Det var nesten så...
vårt liksom skapt åt øynene mine. Bare velg, bare velg. Gul. Vi tar gul, og så tar vi og fjerner den sminken hennes med en gang. Bukse, vet du, det var det vi var på. Kunne egentlig hatt en sånn her. Og ja, blanding av grønt og gult. Joggesko. Grønn. De der, kanskje. Og litt sånn fargerik, da. Eller hvit. Ja, gå for hvit. Litt større fot da, kan hun ha. Og sovetøy. Hun har en skjorte, hun faktisk. Hun kan egentlig ha en sånn pyjamas også. En rosa pyjamas. Og så de kanintøflene. Veldig fin. Men hvorfor får hun på seg den sminken hele tiden? Åh. Altså, hun kan være uten sminke. Sånn dagligdags så kan hun ha litt grann, liksom. Men nå ser jeg, det har vært litt krasj med også rosa, og så det der. Nei, ikke rosa. Hun må ha en annen type. Ta den. Sånn grått. Oi, den var kul, den kjolen her. Den kledde hun faktisk veldig bra. Enast hun må ha en annen hårfrisyre til fest, da. Ikke kort hår, kanskje, fordi at hun har langt. Så vi tar en... Kanskje hun kan gå med løst hår? Litt sånn som det der, kanskje? Ja. Sminken. Ta bort den der, og sett på litt... eyeliner her, vet du. Trenger ikke noe mer enn det. Og så et smykke. Da bare... går vi for... Nei, det blir litt feil. Ja. Den her, kanskje? Den, ja. Den var kul. Ja. De skoene faktisk kan man bare ha. Og litt sånn, ja, prøve å pynte seg litt når hun kan det. Men samtidig så er hun litt sånn, ja, litt, hun er ikke sånn at hun matcher ting bestandig og sånt. Skal vi se, sånn som det. Det matcher jo ikke egentlig det hele tatt, men ja, hun går nå bare sånn. Hun tar det ikke så veldig tungt. Hun kan hette for... Lucia var det første jeg tenkte. Ikke Lucia. Hun kan hete for Amanda. Amanda Richmond. Bare for å spice opp litt her. Hun er fra utlandet. Så hun er en utenlands, altså student fra utlandet. Det er hun. Og hun er veldig kunnskap. Arkeologkyndig. Renessansesim. Ja, hun ønsker å være god til flere ting på en gang. Så hun er faktisk da veldig munter. Det er hun. Men da også nerd. Så vi tar og velger det. Sånn. Så har hun en... Og en vanlig gange, sånn som det der. Skal vi se, skifte over til fritidsklær. Der har vi Amanda Richmond. Og så går vi videre til neste. Vi må ha ei til. Jeg håper ikke jeg har glemt noe nå. Her har vi en partygirl, vet du. I hvert fall en start. Skal vi se om hun er tenåring? Nei. Vi gjør om til tenåring. Kibaya? Eller, vi tar... Ser om vi finner noe annet. Nei. Der. Vi gjør noe ut av hodet. Og skal være partyjente. Og litt sånn tøff og røff og sånn. Vi kan egentlig se om vi finner... Vi kan ha litt sånn striper i håret. Finn noe som ser litt kult ut da.
Jeg synes dere her blir for... Nei. Det er ikke helt det jeg hadde sett for meg. Hun kan egentlig ha den frisyren her, da. Eller den. Det var kult. Yes. Og så hun er veldig opptatt av sminke. Så hun er sånn at hun går... blir litt sånn frustrert av hun Amanda. Fordi at hun ikke følger noe kleskode i det hele tatt. Hun her er veldig opptatt av sminke og stil. Så skal vi se hva hun skal ha av leppestiftet. Nei, den der kanskje. Den var veldig fin. Veldig søt da. Men samtidig så skal hun ha litt sånn røff stil når hun er på fest og sånn. Her er hverdagsantrekk, så da må vi finne noe... Ja... Hva er det der? Kunne jeg egentlig hatt noe sånt? Faktisk. Hva er det om hun skal ha en annen farge, da? Men... Samtidig, den toppen... Jeg vet ikke. Jeg likte ikke helt fargene. Kanskje det skulle gått for noe annet som er litt sånn røft. Her er jo litt røff, men ikke så... Det kunne vært litt mer... Hun var veldig smal i midjen. Jeg synes det var litt bred over hoften og sånn. Ja. Den kan egentlig være sånn som de er. Men den der, kanskje? Nei. For det første så tror jeg passformen på den buksa der ble helt feil. Ta kroppsnær. Ja, kanskje en sånn olabukse som det. Også den toppen der. Men, se på andre farger her. Sånn rosa, så du får... Oi, det var bare genseren min som laget litt lyd. Altså, vi har den, jeg har den. Hun kan ha to forskjellige antrekk, hun, som hun kan switche mellom. Jeg synes det var faktisk veldig kult. Og så kan hun ha et smykke. Hvis jeg finner en som passer. Hun kan bare ha det her. Det var egentlig litt tøft. Hun er litt mer sånn... hva skal jeg si? Altså, hun er sånn støvlettjente. De her, nei, ikke helt sånn, men hun skulle egentlig ha noe enda litt sånn, noe sånt faktisk. Eller de der. De grått. Men så har vi har litt sånn rosa isha. Den typen der kanskje. Yes, det går litt sånn fort i svingene her, men... prøver i hvert fall bare å finne noe som er liksom litt kledelig, da. Sånn. Hun er jo litt røff, men samtidig så er det en partyjente, så når hun kommer til partyantrekk og sånn, så blir hun veldig pyntelig, da. Men hun er liksom litt punker, litt party, litt stil og sminke, ja. Så går vi videre til det formelle. Skal hun være så vulgær at hun har noe sånt, da? Da trenger hun et litt annet skjørt, tenker jeg. Hun skal ha et sånn type skjørt. Wow. Nei, ikke helt der. Det var ikke helt ja, svart, da. Det er jo veldig vulgær, da. Hvis hun går med sånt antrekk. Skal vi se på det type skjørt da, det er veldig kort. Ja, skal hun være sånn. Og så tar vi en annen hårfrisyre da. Der hun går ikke sånn kanskje. Nei. Det tar langt, og så ser vi hva vi har her. Sånn vet du. Og så sminker vi opp litt.
Og går hun mørkt, vet du. Veldig mørk. Mørk eyeliner. Og leppene kan være egentlig knallrød. Sånn, ja. Der har vi den. Og så smykke. Det finner et smykke som passer til det. Det ikke sikkert hun trenger noe smykke til det antrekket der, egentlig. Jo, gull. Litt sånn. Og så har vi sko, da. Da må hun ha... Ja, oi. Nei. Nå skjønner jeg ingenting. Kan hun ikke ha vanligvis sånne andre støvletter? Kan tydeligvis ikke det. Der, vet du. Med gull, vet du. Så hun har litt gull og litt svart. Eller skal vi finne noe som er helt svart? Jeg synes egentlig den var litt tøff, altså. Den var faktisk det. Det er det formelle antrekket hennes. Yes. Og så har vi treningsantrekket. Det må gå veldig... Ta noe veldig sånn som det, faktisk. Og sånne tights. Hun kan jo gå for blå hodene. Og den tightsen der er veldig fin. Og så går vi for den der, faktisk. Og det sokka hun har uten det her. Den var ikke så veldig passende til det. Du kan ta den blåfargen der, faktisk. En turkis. Og sko. Da kan vi kjøre noe sånt som... Se på de her først. Nei, det var ikke helt det. Ikke sånn heller. Hva hadde hun hatt på seg egentlig? Husker jeg ikke det heller. Ja, vi tar de der. Joggeskoene der. Det spiller ikke så stor rolle. Men hun kan jo da... Hun fikser seg veldig på håret. Sånn utifra hva hun gjør og sånn. Så hun kan ha den her... Den typen her, og med flett og greier når hun trener. Hun har til og med også da, sminke på når hun trener. Eyeliner bare da. Ja. Yes. Nattøy. Da kjører vi på med noe fint undertøy. Hun har svart. Og svart på den. Vi tar den der typen der. Og ikke noe på fotene. Hun kan ha den hårfrisyren hun har. Men hun kan også da ha på sminke. Sånn. Og så er det partyantrekk. Det var litt av et partyantrekk hun fikk der. Ikke helt det jeg tenkte. Party, der skal det gå skikkelig... Der skal hun få skikkelig kul... Kult antrekk. Skulle hatt på sånn skikkelig skinn. Altså, kanskje hun skal ha den skinnjakken der? Den er litt for kjedelig også, egentlig. Nei, hun må få noe annet. Sånn som den der går an, da. Hun kan ha noe sånt som... Den fargen der likte jeg faktisk veldig godt. Så mye stilig det var her, da. Kan se om vi finner noe som passer den der. Eventuelt. Eller at du skal gå for svart. Eller den. Vi ser... Oi, der ut. Der har vi det. Faktisk. Der. Med de støvlettene og alt. Det er partyantrekket. Så da mangler det bare masse sminke. Går det an å ha enda knæsj her? Oi, nei, det blir for mye. For mye av det gode. Der, vet du. Der har vi en. Også leppa. Da tar vi en sånn, litt sånn mørk type her. Litt velmørk. Ja, kanskje hun bare skal gå for en sånn lyse. Jeg finner en med gloss.
Da kan man faktisk kalle det mørke. Yes. Håret. Hårfrisyren hennes. Der må vi ha noe annet. Noe veldig tøft her. Veldig, veldig tøft. Skulle hatt bare håret løst. Men hun er liksom ikke typen til det. Hun liker å style det litt. Så styling er viktig. Da må hun ha noe litt annet. Kanskje ikke denne stilen der akkurat. Men her oppe har vi noe, vet du. Kan jo ha noe sånt som det, eller det. Ja, tror vi går for den her. Og så har vi sist, men ikke minst, badetøy. Hun kan godt bare beholde de solbrillene der. Håret. Kan vi ta og så sette opp litt. Hun kan ha en... hvor var det den? Nei. Nå bladde jeg forbi. Den var det jeg tenkte på. Nei, den har hun kanskje til noe annet. Hun kan ha den. Med flettet sånn. Og så kan hun beholde den bikinien der, faktisk. Men, jeg krasjet den med farger, vet du. Om hun skal ha den bikinien du sa der, eller om hun skal ha den som passer til... Den som passer til. Det var det ikke en som passet til. Hvor er den han da? Ikke den. Hva ser jeg da? Hvilken er det? Hun kan egentlig ha den. Litt sånn forskjell på det, men at hun har det nok så likt. Jeg tror vi gjør det sånn, ja. Så der har vi jo. Hun kan hete for Alice. Alice og Amanda. Det er to A. Amanda og Alice. Nei, vi tar et annet navn. Vi tar... Tuva. Tuva. Tuva... Vanebo. Tuva Vanebo. Tuva... Nei. Nei, det går ikke. Skal vi se hva Hanne, Bjørk, Camilla, Elin, Mona. Mona Vanebo. Ja, hun kan hette Mona. Og hun har en feminin... Kul gang igjen. Nei, feminin. Hvor har vi den? Feminin. Der har vi den. Yes, og hennes stemme. Shinichi, Weibo. Shinichi. Nei. Pepe Wa? Ja, der har vi. Hun kan egentlig være opptatt av popularitet eller kjærlighet. Eller sted. Nei, hva vi skal ta på henne? Kunne egentlig se på avvik da. Samfunnsfiende. Nei, ikke helt der. Hun kan være en sånn serieromantiker. Og så er hun da... hun har en dansemaskin. Yes. Hun er rett og slett utadvendt. Ja. Sånn, nå har vi det, tror jeg. Nå tar vi det klart. Så vi har da Mona Vannebo. Og så har vi Amanda Richmond her. Som er en utenlandsstudentjente. Så disse to jentene tenkte da skal bo under samme tak som Isabel. Og de går jo da, de er jo tenåringer hele gjengen, så ja. Vi tar også lagre den, så Richmond. Vi kan kalle den uh,
jentegjengen. Sånn. Jentegjengen. Der. Og så får jeg dem til å flytte inn i en leilighet i byen. Da har jeg latt jentene rett og slett bare flytte inn i den nye leiligheten. En toppleilighet på den rikeste plassen i hele byen. Og grunnen til at de har råd til det, det er rett og slett fordi at hun Amanda her, Amanda Richmond, kommer fra en veldig rik familie i England. Og det er foreldrene som har sponset denne leiligheten her, med møbler og alt. Det er leia da, som må opprettholdes, 3500 i leie. Om det tenker jeg når disse tenåringene setter å spille. Disse tenåringene får seg jobba, så vil de klare det veldig fint. Nå er faktisk Isabel dratt på skolen. Og hvorfor de her ikke er på skolen, det vet jeg ikke. Om vi tar... Nei. Står det ikke... Nei. Jeg må trykke på henne selv. Der. Ok. Nei. Hun skal ikke på skolen nå, da. Time om 23 timer. Ok. Samme med Amanda, da, håper jeg. Ja. Da er i hvert fall leiligheten på plass. Det er 4 soverommet i den leiligheten her, da. Så... De har fått hvert sitt soverom. Amanda har fått det soverommet her. Veldig lyst og fint. Og liksom bokhylla og greier her. Hun ikke, det er liksom sminke og sånt, men jeg tenkte å sette en PC til hodet her da. Nå har hun satt seg på rommet til Isabel. Isabella har fått det rommet her. Jeg tenker å pusse opp det badet litt, fordi at jeg har litt lyst til å dele av, så de kan få hvert sitt bad. Akkurat nå så deler de bad. Det er jo helt greit det også, men ja. Og så har vi kjøkkendel og spisestue her. Og en stuedel her med et flatskjerm TV. Det er sånn. Og så et lite toalett i gangen her. Og Mona, hun har fått det rommet her. Det var litt sånn røft og en litt kul stil. Og eget bad har hun fått. Så ja. Det er i hvert fall leiligheten til jentegjengen, som jeg kommer til å kalle dem. Og Isabel, og se hvordan det går med hun når hun flytter ut bort fra foreldrene. Jeg er litt spent på å dra tilbake til Petra og Rebecca og se hvordan det er. Det er sikkert litt størselig der. Og tenåringene har fore og... Ja. Men artig skal det bli fremover i hvert fall. Og håper at du trykker tommel opp på denne videoen her. Og om du liker serien Peter og Rebecca, og liker planene jeg har fremover, og ikke minst at, om du er glad for at jeg er tilbake igjen, fortell meg det. Skriv en kommentar i kommentarfeltet. Det synes jeg er kjempekoselig. Og så blir det ikke lenge til neste episode. Det rekner jeg med. Jeg har litt problemer med recording, litt hacking og sånne ting. Jeg har ikke finnet den... ideelle innstillinger enda, som passer den PC-en her. Det er veldig vanskelig, veldig komplisert, faktisk. I hvert fall for dem som ikke er så gode på det, sånn som meg selv. Jeg må bare prøve meg frem. Men jeg har i hvert fall fått lagt denne episoden her, og jeg er tilbake. Så ses vi neste episode. Ha det!